1. november lanserer vi individuell pensjonssparing i PS. Det betyr at du kan spare opp til 40 000 kroner i året til egen pensjon. Sparingen gir en skattefordel, og du kan få opp til 9600 kroner av sparebeløpet tilbake i skattelette. Det er heller ikke formuesskatt eller inntektsskatt på avkastningen i hele spareperioden. Du kan enkelt sette i gang din egen IPS på nordea.no, på mobil, nettbrett eller laptop. Start IPS-sparing hos Nordea 1. november. Velkommen!